Ja, himmelske Far, vi takker deg at dine løfter, de står fast i himmelen. Og du gjennomfører ditt råd her på jord. Tross alle makter og tross Satans listighet, så kan ingen hindre deg. Og lære oss å regne med det, at du har det i dine hender. Du, Jesus, du som tok bokrullen, framtidsboken, og har den i dine hender. Takk at vi skal få lov til å regne med det, også i denne mørke tid. Vi ber om din ånd over ordet ditt. Amen. Ja, bare nevne det helt kort. Vi har en organisasjon i Norge som heter Framtiden i våre hender. Når jeg holder på i Åpenbaringsboken 4 og 5, så leser vi der om en bokrull som den gamle av dage har. Og så kommer jo lammet fram, og så får det bokrullen. Og så kan vi si det, nei, framtiden er heldigvis ikke i våre hender. Det hadde vært katastrofe. Det hadde vært grunn til å være engstelig. Den er i Guds hender, den er i lammets hender. Det er i han som døde for oss, det er i hans sine hender. Ja, vi skal lese fra Daniels bok, kapittel 7, og fra vers 1 der. Og vi leser til vers 14 i Jesu navn. I Babels konge Belsasars første år hadde Daniel en drøm, og han så syner i sitt indre mens han lå på sitt leie. Siden skrev han ned drømmen og fortalte hovedinnholdet av den. Daniel fortalte: «Jeg så i mitt syn om natten, og se, himmelens fire vinder satte det store hav i opprør, og fire store dyr steg opp av havet. Alle var de forskjellige fra hverandre. Det første var likt en løve og hadde ørnevinger. Mens jeg så på, ble vingene revet av, og det ble løftet fra jorden og reist på to føtter som et menneske, og det fikk et menneskehjerte. Og se, et annet dyr, det andre, det var likt en bjørn og reiste seg på den ene siden. I gapet mellom tennene hadde det tre ribben, og det ble sagt til det, stå opp og et mye kjøtt. Deretter så jeg i mitt syn et annet dyr, som lignet en leopard. Det hadde fire fuglevinger på ryggen og fire hoder, og det fikk stor makt. Etter det fikk jeg i mine nattlige syner se et fjerde dyr, fryktelig og forferdelig og overmåte sterkt. De hadde store tenner av jern og åt og knuste, og det som ble tilbake tråkket det ned med føttene. Det var annerledes enn alle de dyrene som var før det, og de hadde 10 horn. Jeg ga nøye akt på hornene. Da fikk jeg se et annet lite horn som skjøt opp mellom dem, og 3 av de første horn ble rykket opp for å gi plass til det. Og se, dette hornet hadde øyne som menneskeøyne, og en munn som talte store ord. Mens jeg så på, ble tronstolet satt fram, og en gammel av dager tok sete. Hans klær var hvite som snø, og håret på hans hode var som ren ull. Hans trone var ildsluer, og hjulene på den var flammende ild. En strøm av ild fløt fram og gikk ut foran ham. 1000 ganger 1000 tjente ham, og 10000 ganger 10000 sto foran ham. Retten ble satt, og bøker ble åpnet. Og jeg ble stående og se på grunn av lyden av de store ord som hornet talte. Og mens jeg så, ble dyret drept, og kroppen ble ødelagt og kastet på ilden for å brennes. Også de andre dyrene ble fratatt sitt herredømme, men deres levetid ble forlenget for en fastsatt tid og stund. Fremdeles så jeg i mine nattlige syner og se, en som lignet en menneskesønn kom med himmelens skyer. Han kom bort til den gamle av dager og ble ført fram for ham. Og det ble gitt ham herredømme, ære og rike, så at alle folk, etter og tungemål, skulle tjene ham. Hans herredømme er et evig herredømme som ikke forgår, og hans rike er et rike som aldri går til grunne. Her er vi over i det vi kan kalle den framtidsprofetiske del av Daniels boken.
Det er det som resten av boken handler om. Og dette første synet, det skriver seg fra Belsasar, altså han som fikk denne skriften på veggen, fra hans første år. Og han kom til makten, tror vi, i 549 før Kristus. Og da er vi 56 år etter at Daniel ble bortført. Han er altså en mann på omkring 70 år når dette skjer. Det er 10 år før Babel faller. Og dette synet som Daniel har om natten, eller synene, de henger sammen med drømmen som Nebukadnesar hadde, som vi leste om i kapittel 2. Og det er på mange måter denne drømmen til Nebukadnesar i kapittel 2, den ligger basis for alle disse framtidssynene vi nå møter. Nebukadnesar fikk jo se en veldig skikkelse, med hode av gull, med bryst av sølv, med hofter av kobber, og ben av jern og leire. Det var disse fire rikene, det babelske riket, det medisk-persiske riket, det greske eller gresk-makedonske riket, og det romerske riket. Daniels syn er lignende, men mens Nebukadnesar fikk se, skal vi si dette, disse verdensrikene fra sin menneskelig synsvinkel som noe fantastisk, noe herlig og noe veldig, så får Daniel se disse rikene fra en åndelig synsvinkel, fra en mer himmelsk synsvinkel. Og da er det ikke en fantastisk, herlig menneskeskikkelse. Da er det fire forferdelige rovdyr. Da er det dyriske, rovdyrnaturen, som er i disse rikene som kommer fram. Han får se himmelens fire vinder setter det store hav i opprør. Firetall i Bibelen, og himmelens fire hjørner eller vinder, det er uttrykk for verden, menneskeheten som sådan. Det er folkehavet, det møter vi også i Åpenbaringen 13. Der møter vi ett dyr som stiger opp av havet. Så Åpenbaringens tale om dyret som stiger opp av havet, det har sin grunn her. Det er det samme dyret som vi her møter som fire dyr. Bare nevne det at et dyr i Åpenbaringsboken har syv hoder, for det er det egyptiske og assyriske riket med i historien. Det er de to første hodene, og så kommer Babel, det medisk-persiske, det gresk-makedonske, og det sjette hodet er Romerriket, og det syvende, det er Antikrist. Som skal på en måte komme som det siste. Og det er den samme ånd, det er på en måte den samme vilddyr natur i alle disse rikene. Det er slik at det der hvor mennesket ikke lenger forholder seg til Gud, men reiser seg mot Gud, så blir mennesket dyrisk. Ja, det blir verre enn et dyr. Det blir et rovdyr, et glupsk rovdyr, som blir menneskene. Så disse rikene her, på en måte, de uttrykker da det som gjærer i menneskeheten. Det stiger opp av havet, folkehavet. Og det første verdensriket, det er løven med ørnevinger. Og både løven og ørnen er på en måte konger blant dyrene. Det er på en måte det ypperste av dyrene her. Det edleste av dyrene. Og det tilsvarer hodet av gull i Nebukadnesars drøm. Vingene blir revet av, og det refererer altså til Nebukadnesars sinnssykdom. Ydmykelse, hvor han på en måte går der og gresser som en okse. Men så blir dyret reist på to føtter, og det får en menneskeskikkelse, og det får et menneskehjerte. Det dyriske blir borte her, og det viser til Nebukadnesars omvendelse. Tenk, han ble det som han var skapt til å være, et menneske med et forhold til Gud. Han ble fri det dyriske, og han personlig ble en troende mann. Det er det sikteste der med at han ble oppreist som et menneske og fikk et menneskehjerte. Det andre verdensriket, altså det er det medisk-persiske, det lignes med en bjørn. Det reiser seg opp på den ene siden. Det er fordi at perserne ble sterkere enn mederne.
Så det er på en måte litt sånn skjevt, denne bjørnen er litt skjev. Det er perserne som er sterkest, og mederne er på en måte med, men det er perserne som overtar etter hvert, så kaller vi det bare perserike. De tre ribbenene i gapet, det refererer til det lydiske, det babylonske og det egyptiske riket som perserne overvinner. Det skulle ete mye kjøtt. Perserne var helt forferdelig grusomme i sin krigføring. Den var forferdelig blodig. Så det gjelder alle disse rikene. Men de var langt mer blodige enn babylonerne hadde vært, perserne. Det tredje verdensriket, det lignes med en leopard. Den er hurtig, den er smidig. Og det er det gresk-makedonske riket med Alexander den store. Det har fire fuglevinger på ryggen og fire hoder. Og det sier to ting. Klart, med fire vinger og en leopard så kan du komme enormt hurtig fram. Og i løpet av noen få år så erobrer altså Alexander den store ikke bare perserriket, men han kommer helt til India. På vei tilbake derifra så blir han syk, og så dør han, veldig ung egentlig. Og så er det hans fire generaler, det er også disse fire hodene og vingene. Hans fire generaler tar over riket, og det blir altså delt i fire greske riker. Det fjerde dyret, det er et ukjent dyr. Det nevnes ikke hva det er et grusomt dyr, et forferdelig dyr. Et mektig dyr. Det er Romerriket i første omgang. Men dyr i åpenbaringsboken, det skal ha noe av dette forferdelige, grusomme, ukjente ved seg. Det har 10 horn. Nebukadnesers statue hadde 10 tær. Og her har dette Romerrikets dyr, da, det har 10 horn. Og det refererer til flere ting, at det er sammensatt, og at det er skjørt, men også at det skal løses opp på en måte i 10 mindre riker. Men vi leser også det samme i åpenbaringsboken. Der er det slik at det er 7 hoder og 10 horn på dyret i åpenbaringsboken, så det henger sammen med det. Og nå rettes hovedfokuset mot disse hornene. For opp av disse 10 så skyter det opp 1 lite horn. Så fortrenger de 3 andre, eller de gir plassen til dette ene lille hornet. Det hadde øyne som menneskeøyne, og en munn som talte store ord. Det er sånn, og det skal du også se i åpenbaringsboken, så er det slik at antikrist skal på en måte ha noe menneskelig ved seg, men det er noe demagogisk i hele hans vesen. En tale som på en måte er voldsom. Noe vi kjenner igjen hos diktatorer, som vi kjenner igjen hos disse her, om det er Hitler eller det er, jeg kan si Putin, eller jeg kan gjerne si Trump også. Det er et språk, det er en måte å snakke på, som er så voldsomt maktspråk som kommer til uttrykk. Det sikter her til det antikristelige riket i den siste tid. Det skal altså se så lite ut. Det skal begynne svagt. Det skal være som et lite horn, bare en liten konge, men som skal ta på en måte fortrenge alle de andre og bli den store. Med stor ideologisk kraft, preget av innsikt og i hvert fall retorisk slagkraft. En voldsom munn. Så vi skjønner at i den siste tid så skal menneskeheten bli hovmodig. Og dyret skal på en måte uttrykke noe av menneskets enorme hovmod. En enorm tro på egen innsikt og egen evne og egen fornuft. Og egen liksom, bare hvis jeg hadde fått styre, da ville det vært sånn og sånn. Vi møter jo det hos Absalom, som står der også og baktaler David. Hvis jeg hadde hersket, da hadde du fått som du vil. Da hadde det blitt bra. Sånn skal dette dyret stå fram. Det skal love menneskene det de vil ha. Det skal love fred. Det skal love frihet. Det skal love framgang. Det skal bli fantastiske tilstander. Bare det kommer til makten. Det skal virke uovervinnelig.
Det skal tales som om det er uovervinnelig. Men så skifter bildet. Daniel får se troner som er satt fram. Og så er det som sies. Det er ikke disse enorme dyrene som har makten. Det er en annen som har makten. Det er en Gud i himmelen som har den egentlige makt. Det er den gamle av dage. Det er Gud selv som har makten. Og han tar sete. Han er ren. Han er hellig. Hvite klær. Evig i vesen og visdom. Uttrykkes av håret. Og ut fra tronen hans så flyter den rensende og fortærende dom. Det er den gamle av dage. Det skal du og jeg regne med. Lyst til å si det. Også i den tid vi lever. Det er ikke denne verdens mektige som har makten. Det er ikke de som kan hverken redde verden eller gjøre noe. Det er demagogi. Det er løgn. Det er hovmot. Det er en Gud i himmelen. Og det er bare han som kan frelse. Det skal se sånn ut i den siste tid som det er dyret som seirer. Vi var inne på det i forrige time. Dyret skal seire. Det ser ut som at det er lam og de som følger lammet skal lide nederlag. Men det er ikke slik. Det er en som har makten, og en dag skal han også stå fram på støvet. Og så er dommen står i samsvar med det som står i bøkene. Det er i samsvar med Guds ord. Skal dømmes etter mitt evangelium, sier apostelen Paulus. Det er etter Guds ord det skal holdes dom, ikke etter denne verdens tankegang. Og da blir det umiddelbart gjort slutt på dette veldige dyret, med dette ellevte hornet. Det blir drept, og det blir kastet på ilden. Det antikristelige riket, det går under. De tre andre rikene, altså det som er her da, det babelske, og det medisk-persiske, og det gresk-makedonske, det virker som de andre rikene i verden skal få en tid til. Jeg kan ikke helt gjøre rede for det, men jeg forstår på en måte at i den siste tid, når antikrist skal dømmes, så er det ikke dermed umiddelbart slutt. Mennesken skal leve videre litt etter det. Men så får Daniel se en som ligner en menneskesønn komme med himmelens skyer. Han kommer bort til den gamle dage og blir ført fram for ham. Og vi forstår hva det er tale om. Det er Jesus som kommer. Ikke hans første komme. Ikke da han kom til jord, som vi snart skal feire nå. Det er et par måneder til da. Men ikke da han kom julenatt. Men når han kommer igjen, det er det vi møter her. Vi møter Jesu gjenkomst skildret her på denne måten. Jesus siterer dette ordet her. Når han står for ypperstepresten, det kan slå opp i Matteus 26 og vers 64. Så blir han tatt i ed av ypperstepresten. Han spør han, si oss, er du Guds sønn? Er du Messias? Er du Guds sønn? Matteus 26 og vers 64. Ja, jeg tar deg i ed, vers 63, jeg tar deg i ed ved den levende Gud, at du skal si oss om du er Messias, Guds sønn. Jesus sier til ham, du har sagt det. Men jeg sier dere, fra nå av skal dere se menneskesønnen sitte ved kraftens høyre hånd og komme på himmelens skyer. Da siterer han, denne som var like en menneskesønn som kom på himmelens skyer. Fra nå av. Og Jesus taler om sin gjenkomst. De skal ikke se han før han kommer igjen. Så skjønner vi det, at når dommen over verdensriken er fullført, dyr er kastet på ilden, så skal Guds rike oppstå i herlighet. I kapittel 2 så hørte vi om hvordan Guds rike opprettes ved Jesu første komme. Det var som en liten stein, det så svagt og skrøpelig ut. Men det riket skulle likevel bli stående. Her i kapittel 7 får vi høre om hvordan dette riket en dag skal oppstå i herlighet. Når alle de andre rikene legges øde, så er det dette riket som skal fullendes i herlighet ved Jesu gjenkomst. Da kommer ikke Jesus i fornedret skikkelse.
Da kommer han ikke som et lite barn. Da kommer han fra himmelen med basunrøst, med engler, i makt, i kraft og i herlighet. Daniel får så en mer utførlig forklaring resten av dette kapitlet på enkelte av elementene, ikke minst det fjerde og siste dyret med det 11. hornet. Altså på ruinene, kan vi gjerne si, av Romerriket, så skal det vokse opp et nytt rike. Og det er det antikristiske riket, det skjønner vi. Jeg skal si litt om det. Det skal oppstå på Romerrikets fundament. Det er et nytt rike, og samtidig så er det Romerriket som gjenoppstår. Og det er underlig hvordan drømmen om Romerriket lever. Hitler, han skulle opprette det tredje riket, var det? Jo, det var det tredje tysk-romerske riket, det tredje Romerriket han ville opprette. EU har Roma-traktaten, og skal igjen liksom dette tysk-romerske. Jeg sier ikke at det er noe av det, men det er den samme ånd. Det er noe som lever her i menneskeslekten, en ønske om å gjenskape på en måte et sånt stort rike. Og jeg tror det skal være av de samme folk, i det samme på en måte som Romerriket hadde sin fundament på. Det er det europeiske folk, tror jeg. Om det er i Amerika, eller hos oss, men det er på en måte dette, kan vi si, Jafets etterkommere, som det skal oppstå i. Jeg tror ikke det er blant muslimer, eller, men det er blant oss som har hatt kristendommen og har vendt oss fra den. Det er der antikristet rike skal oppstå. Og det skal særmerkes av motstanden mot Guds rikes hellige. Det skal tale store ord mot Gud. Det skal føre krig mot de hellige og vinne en ytre seier over dem. Og antikrist skal få ha makten i 3,5 år, står det her. En tid, tider og en halv tid. Før Guds dom kommer og gjør ende på det antikristige riket og overgir riket til den høyestes helliges folk, som det står i vers 22. Daniel, han blir forferdet over det han fikk høre. Om antikrist som i endens tid skal komme til makt og ha framgang. Tenk at det skal gå slik. Han har sett hvordan Babel går under. Og så ser han hvordan dette riket skal bli så veldig. Det er en tidsånd i dette rikets tid hvor alt preges av åndelig ensretting, og hvor sann kristendom ikke kan tåles. En veldig forfølgelsestid, det taler også Jesus om. Han sier at om ikke de dager ble forkortet, så ble intet kjød frelst. Og ytre sett så skal vi troende lide nederlag. Det må vi være innstilt på. Sånn det var tilsynelaten at Jesus led nederlag på korset. Men det er bare tilsynelatende. Jeg vil understreke det. Mist ikke mot det. Og så si en ting også det. Det er ikke på politikkens arena vi kan hindre dette. Det er ikke på politikkens arena. Nei. Det er her. Tenk på Daniel. Han var jo satt til å være en stor politisk leder. Var det på politikkens arena han vant seier? Var det det? Nei. Det var å holde fast på Guds ord, sette sin lit til Gud og vende seg til han i bønn. Så vant han seier. Sånn var det med vennene. De hadde også store politiske stillinger. Men det var ikke på den arenaen de klarte å få makt liksom over folk og få flertall. Nei. Jeg har veldig lite tro på underskriftskampanjer og politiske demonstrasjoner mot den ene loven etter den andre. Jeg har ikke noe særlig tro på det. Det er ikke det at vi kan sende en henvendelse og sånn. Nei. Det er ikke på den arenaen. Han skriver Kirkegård, han spør om apostlene da, når det høye råd hadde vedtatt at de som trodde på Jesus skulle utestenges av synagogen, så spør han, tror du apostlene nå begynte å sjekke hvordan var maktforholdet i det høye råd? Kanskje vi kunne få flertall for å endre den bestemmelsen? Tror du det er sånn? Så Kirkegård, nei, jeg tror ikke det.
De tenkte det, ok, så blir vi kastet ut. Og neste dag så var det slik at de som bekjent trua på Jesus, de skulle slås ihjel. Ja, nå måtte de vel få til en skrivelse og få liksom en slags appell om at de måtte endre det. Tror du det? Nei, sier Kirkegård. Da gikk de ut og så tenkte de det. Ja, ja, så blir vi slått ihjel. Og så forkynte de som før. Det var Daniels ånd i dem. Det var ikke på politikkens arena. Nå er vi borgere av to riker, så vi skal stemme ved valg, og men det er ikke der vi kan hindre avkristningen. Det er ikke der det skjer. Det skjer mye mer her på bedehuset. Det skjer mye mer i lønnkammeret over en åpen bibel. Det er der den virkelige makten er. Det er der Guds ord er. Det skal vi regne med. Det trøstefulle midt i den tida vi er, det er at det ytre nederlag, det er forutsagt i Guds ord. Dyret skal seire over dem. Det er forutsagt. Vær innstilt på det. Det betyr ikke at Gud har tapt. Det betyr ikke at Guds ord har tapt. Like lite som det betydde at Guds råd hadde tapt da Jesus døde på korset. Nei, der ble seieren vunnet. Og seieren vinnes i det hjertet som holder fast på Guds ord, midt i det ytre nederlag. Kapittel 8. Jeg skal lese litt der. Jeg prøver å være kort. Det er ikke så lett. I kong Belsasars tredje regjeringsår fikk jeg Daniels i et syn, et som kom etter det jeg før hadde sett. Jeg så i dette syn at jeg var i borgen Susan i landskapet Elam. Videre så jeg i syn at jeg var ved elven Ulai. Jeg løftet mine øyne og se, enhver sto foran elven. Den hadde to horn. Begge hornene var høye, men det ene var høyere enn det andre, og det høyeste vokste sist fram. Jeg så væren stange mot vest og mot nord og mot sør. Ingen dyr kunne stå seg mot den, og ingen kunne berge noen fra dens vold. Den gjorde som den ville og ble stor og mektig. Mens jeg så på dette, se, da kom det en geitebukk fra vest. Den for fram over hele jorden uten å komme nær marken. Og bukken hadde et veldig horn mellom øynene. Den kom like bort til væren med de to horn. Den jeg så foran elven og sprang imot den i sin voldsomme kraft. Jeg så at den kom tett innpå væren og for løs på den i sinne. Den stanget til den og brakk begge hornene på den. Væren hadde ikke kraft til å stå seg mot den. Bukken kastet den til jorden og tråkket på den. Og ingen kunne berge væren fra dens makt. Geitebukken ble overmåte mektig. Men nettopp som den hadde nådd sin fulle styrke, ble det store hornet brukket av. I det sted vokste det opp fire horn, store å se til. De vendte mot himmelens fire hjørner. Fra ett av dem skjøt det fram et lite horn, som vokste seg overmåte stort mot sør og mot øst og mot det fagre land. Det vokste helt opp til himmelens hær, og kastet noen av hæren og av stjernene til jorden, og tråkket dem ned. Ja, helt til hærens fyrste hevet det seg. Det tok fra ham det stadige offer, og stedet for hans helligdom ble omstyrtet. Sammen med det stadige offer ble hæren overgitt til ødeleggelse for frafallets skyld. Og hornet kastet sannheten til jorden. Det hadde framgang med alt det foretok seg. Så hørte en av de hellige tale, og en annen hellig sa til ham som talte, hvor lang tid gjelder synet om det stadige offer og det ødeleggende frafall, at både helligdom og hær overgis til å bli tråkket ned? Og han sa til meg, 2300 aftener og morgener, så skal helligdommen komme til sin rett igjen. Så tar vi med vers 26, siste del av vers 26. Men hjem, du synet, for det sikter til en fjern framtid. Nå fra kapittel 8 og utover så er språket igjen hebraisk. Det retter seg litt mer til det jødiske folk nå enn de kapitlene som har vært, som mer har hedningene på en måte som siktemål. Han får se dette synet i Belsasar tredje år, altså omkring 547, 8 år før Kyros da kommer til å erobre Babylon.
Han ser seg selv hensatt til borgen Susan. Det var persernes residens i landskapet Elam. Vi møter jo Ester, ikke sant? Hun er i borgen Susan. Vi leser Esters bok. Det er i Perserike. Han får se en vær og en geitebukk. Og engelen Gabriel forklarer synet for han. Væren med de to horn, det ene er litt større enn det andre, det er igjen det medisk-persiske riket. Ja, bare si det. Nevne det. Altså igjen. Dette sies før alt dette skjer. Og det er slik Gud er. Han som fra begynnelsen forkynner enden. I detalj så beskriver han det. Bare også si det. Det er ikke fordi at det er så viktig det som nå skjer med perserne og Alexander den store, det greske riket. Det sikter til en fjern framtid, sies det. Det som skjer her er profetisk om endetiden. Det er derfor dette står. Det er ikke først og fremst for å forklare for jødene det som skulle skje i deres nære framtid. Det sikter lengre. Det skal jeg komme tilbake til. Men uansett så er det slik at perserne erobrer jo da hele babelske riket. Mektig. Men så kommer Alexander den store. Det er geitebukken. Det greske riket. Og det overvinner det persiske uhyre fort. Det ene hornet som på en måte denne geitebukken har, det er Alexander den store. Men så går det ikke lenge, så dør han som sagt, og så er det fire generaler da, som deler riket. Derfor så får denne geitebukken da fire nye horn. Generalene deler riket seg imellom. Jeg husker ikke alle hva de heter, men du har det som blir i Egypt, etter Ptolemerne, etter Ptolemaios, som er den første generalen. Det andre kaller vi Seleukidene, det heter Seleukos, som blir general over Syria. Det er de vi møter, for Israel ligger midt imellom, og de kjemper om makten over Israel, disse to generalene og deres etterkommere. Men disse er vi også fort ferdig med, for det som får interesse nå, det er et lite horn. Vi møtte jo i Romerriket i det forrige kapitlet et lite horn. Og nå møter vi i greske riket et lite horn. Det er to vidt forskjellige på en måte bilder, det er to vidt forskjellige riker, men begge er forbildetlige. Altså det vi hadde i forrige kapittel, det var et horn fra Romerriket i endens tid. Her møter vi et lite horn i det greske rikets tid. Det er i Bibelen selve, kan vi kalle det, prototypen på antikrist. Derfor så nevnes det her. Den generalen, eller den kongen som her står fram, han skal bli forbilde på antikrist. Altså i dette greske rikets tid så står det fram en konge i Syria, som heter Antiochus den fjerde, Epifanes. Det er en forkortelse for Theos Epifanes, den åpenbarte strålende, den vise strålende Gud. Han gjorde altså krav på å bli betraktet å være ugudommelig, denne Antiochus. Og vi har sikkert hørt om det Jesus sier, ikke sant? At når ødeleggelsens styggedom står på hellig sted, det sikter også til Antiochus. Det er liksom, det han gjorde er det store forbildet i Bibelen på antikrist og hans framtreden. Når han kommer til makten i Syria, så gjennomfører han en streng, det vi kan kalle hellenisering av sitt rike. Alle skal dyrke de greske guder. Og det får fryktelig følge for Israel. Han nekter jødene å lese det gamle testamentet. Han prøver å få tak i alle eksemplarer av skriftrullene over det gamle testamentet og brenne dem. Han vil fullstendig fjerne gudstjenesten i tempelet. Han plyndrer og vandaliserer tempelet. Han setter opp en statue av Zeus i tempelet. Offrer en gris på alteret. Altså, kan han vandalisere, kan han vanhellige? Da offrer en gris, ikke sant, et urent dyr på alteret. Altså, alt for å provosere, for å ødelegge, for å vanhellige.
Han hadde allerede i 171 før Kristus avsatt ypperstepresten og innsatt en annen som var etter hans mening eller ønske, en ganske hellenistisk, verslig yppersteprest. Dette skjer i en tid hvor det er et indre frafall blant jødene. Så det er på en måte ingen åndelig kraft å stå imot dette her. Mange har allerede vendt seg bort ifra Gud, allerede latt seg hellenisere. Vi kan se i kapittel 8, vers 12. Sammen med det stadige offeret blir hæren overgitt til ødeleggelse for frafallets skyld. Og vers 23. I den siste tid av deres herredømme, når overtrederne har fylt sine synders mål. Altså det er slik, og ellers å si det, vi lever i en frafallstid. Først må frafallet komme, sier apostelen Paulus, før Antikrist står fram. Først må frafallet komme. Antikrist, han får makt der hvor frafallet allerede har skjedd. Sånn var det også med Antiochus. Som en straff, som en følge av frafallet. Det viktige her i teksten er ikke de historiske hendelsene, men denne indre og åndelige kamp. Vi skal merke oss det. Og sånn er det egentlig alltid. Jeg har tenkt på det. Bare en liten parentes. Mange er bekymret for den store innvandringen vi har. Både i Norge og Sverige og Danmark. Og tenker at det er den som er årsak til så mye elendighet. Og det er den som er farlig. Så vi må få se å få stansa den. Nei. Det er frafallet. Hadde vi hatt åndskraft, vi hadde det vært en enorm misjonsmulighet. En enorm misjonsmulighet. Vi som har reist ut i hele verden for å forkynne evangeliet, så kommer de og banker på vår dør. Tenk hvilken mulighet. Hvis vi hadde hatt åndskraft å møte dem med. Det er der problemet er. Og fordi vi ikke har åndskraft å møte dem med, så blir det en svøpe. Det gjør det. Men det er det indre frafallet som er problemet. Det er vår manglende åndskraft som er problemet. Det er frafallet fra Guds ord som gir rom for den antikristelighet vi nå er vitne til. Som sagt, vi vinner ikke denne seieren her med politiske virkemidler. Med taktikk. Ikke med fornuftsapologetikk heller. Men vi vinner det i kraft av lammets blod og Guds ord. Det er det eneste middelet vi har. Det kristne vitnesbyrd. Ja, la meg, jeg skal snart gi meg, altså, men jeg må ta en liten politisk parentes. Hva prøver vi på? Jo, om det er i USA eller i Norge, så skal vi stenge grensene. Det skal vi gjøre. Det er løsningen. Den er politisk. Vi skal stenge grensene, så skal vi redde USA og Norge. Og det mange tenker, det er redningen. Da skal det bli bra. Nei. Det er mennesketankegang. Det er politikk. Omvendelse. Men det virker som det er helt tanken. Selv blant kristne så tenker man at det er på politikkens arena som vi skal redde Norge. Fra svenske tilstander, eller hva det er for noe. Jeg tror vi får svenske tilstander i Norge. Det har ingenting egentlig dypest sett med innvandring å gjøre. Dypest sett så har det med frafall å gjøre. Det er saken. Ja, tilbake her. Antiochus, når han kom til makten, så forfulgte han, undertrykte og drepte mange av de gjenværende gudfryktige jøder. Det var fortsatt noen som var gudfryktige. Og han undertrykte og drepte deres ledere. Det står her i vers 10, så stod det om det, at hornet vokste helt opp til himmelens hær, og kastet noen av hæren og av stjernene til jorden. Og tråkket dem ned. Det er altså Guds hær det tenkes på. Og det er lederne på en måte blant de troende. Det er ikke englene,
Men det er menneskene som hørte Gud til. Tenk, han får makt over dem. Han seirer over dem. Han opphøyet seg mot Gud selv ved å avskaffe offringen i tempelet. Aftenoffer og morgenoffer, det er stadig offer. Som sagt, erstattet det med et Zeus-alter. Og det skulle gå 2300 morgener og aftener, står det her sånn, eller aftener og morgener, før tempelet ble renset igjen. Det er litt uklart hva det sikter til, men vi vet at det tok noen år før tempelet ble gjeninnviet. Det skjedde i 164 før Kristus. Det feirer jødene den dag i dag. Det er det de kaller Chanukka. En lysfest, har tent fri lys i hele tempelområdet. Og feiret at de hadde renset tempelet og gjeninnviet det. Man ga hverandre gaver. Og det er vår julefeiring, for den kom på samme tid. Det har tatt mye preg av Chanukka, med lys og gaver. Og så er jødene i Europa igjen hentet en del fra vår kristne julefeiring, og så har Chanukka og julefeiringen blitt veldig lik, for den kommer omtrent på samme tid. Daniel søkte å forstå dette synet, og se med ett en mannsskikkelse foran seg, og en menneskerøst som roper, Gabriel, forklar synet for ham. Og så forklarer engelen Gabriel synet for Daniel. Vi skal bare ta fram noe av den forklaringen. Synet, sies det til Daniel, det sikter til den tiden som er fastsatt for enden. Det gjelder altså ikke bare dette som har med Antiochus å gjøre. Det er på en måte bare en første oppfyllelse. Det er på en måte bare en slags eksempelhendelse. Vi har noe av det samme med David får en profeti om at det ikke er han som skal bygge tempelet, men en sønn som kommer etter ham, som Gud skal oppreise. Han skal bygge et hus for mitt navn, sier Gud. Jeg vil være hans far, han skal være min sønn. Ja, ja, Salomo fikk bygge, men det er ikke han det sikter til. Det sikter jo til Jesus, ikke sant? Salomo er bare et forbilde. Han er bare et forbilde på fredsfyrsten som skulle komme. Og sånn er det også her. Antiochus, han er bare et forbilde. Han er bare en slags eksempel på endens tid. Antikrist. Og synet får sin endelige oppfyllelse i endens tid. Og vi skal merke oss fire trekk som vi skal legge oss på sinne, som gjelder den siste tid. Jeg har nevnt det første allerede. Antikrist skal stå fram etter et stort frafall blant Guds folk. I et annet Tessalonikerbrev, i Tessalonika, så tenkte jeg at Jesus kommer snart igjen. Og noen hadde begynt å si at han allerede hadde kommet igjen. Så sier Paulus, nei, sier han, nei. Først må frafallet i bestemt form, frafallet komme. Altså det er et stort historisk frafall som på en måte mangler sidestykke som skal foranledige antikrist sitt komme. Og syndens menneske, fortsetter han, må bli åpenbart. Det er antikrist, fortapelsens sønn. Først må frafallet komme. Og jeg spør meg, det frafallet vi nå opplever i kristenheten, det kan jeg ikke forstå annet at det må være uten sidestykke i historien. Mon, jeg finner troen på jorden, sier Jesus. Det er et frafall så enormt. Se på hele Vesteuropa, Amerika. Det er mye som kalles kristendom. Men hvor mye er det av sann kristendom? Ja, jeg spør meg. Så når antikrist står fram, så er det et ledd i Guds vredesdom over et frafallent folk. Vi får på en måte det vi fortjener. Den menneskehet som vender seg bort fra Gud i frafall, får en hersker etter sitt eget hjerte, skal stige opp av folkehavet som uttrykk for det som bor i dem. Men det blir ikke en hersker som gir dem det fredsriket som han lover. Det blir en hersker til undergang. Når syndemålet er fylt, så kommer han. Det er det første. Og det andre, antikrist skal få stor makt, men ikke ved sin egen kraft. Det er Gud som skal gi han denne makten.
Det er Gud som skal gjøre det. Kan slå opp i 2. Tessaloniker 2. Der møter vi det samme i apostelen Paulus sin forkynnelse der. Derfor sender Gud dem kraftig villfarelse, så de tror løgnen. Gud lar det være slik at menneskene altså virkelig tror på denne her, villfarende, og samler seg om denne. Fordi ikke de tok imot kjærlighet til sannheten, så de kunne bli frelst. Så sender Gud dem en som de kommer til å følge. Gud som lar det skje. Det er det andre. Og det tredje, Antikrist skal vinne ytre seier. Det har vi nevnt allerede flere ganger. Han skal vinne ytre seier. De troende skal i det ytre lide nederlag. Det står i Åpenbaringen 11. Det kommer en bud om å måle tempelet. Men så sies det, de skal bare måle på en måte det hellige og det aller helligste, men ikke forgården. Og forgården er den ytre kristenhet på en måte. Det var der forkynnelsen var. Det var der offringene var. Ikke mål den. Hvorfor det? Den er gitt til hedningene. Den skal ligge nedtrådt av hedningene. Så står det i Jerusalem, ikke sant? Den skal ligge nedtrådt av hedningene. Det er noe her, den ytre kristenhet. Den skal overgis til hedningene. Prekestolene, kirkene. Der offringen var, der forkynnelsen av forsoningen var, der kommer, og det ser vi jo, kirker og bedehus. Det blir inntatt av liberal teologi, av vranglære, den ytre kristenhet. Der skal antikrist få innpass. Og det siste, det er Gud, ikke mennesker, som skal knuse antikrist og hans rike. Gud har makten, og han skal sette strek. Det ble sagt til Daniel. Dette er en fjern framtid. Det er det ikke nå, her vi sitter. Jeg tror vi er midt oppe i dette. Vi er midt oppe i det første her, frafallet. Det erfarer vi og opplever vi. Kanskje er det ikke kommet til sin ende enda, det tror jeg ikke. Men jeg tror det at det vi venter på nå, det er at antikrist skal stå fram. Og vi har typene på antikrist. Disse har lagt merke til hvordan vi i verden i dag får mer og mer, og menneskene samler seg om despoter, diktatoriske maktmennesker som taler store ord, og som er altså så selvforherligende, og et språk, og folk, jeg forstår det ikke, men folk beundrer det. Og de tror at disse skal frelse dem. Selvforherligende despoter. Det er som om det banes vei for antikrist. Jeg tror ingen av de som nå er på arenaen er antikrist. Men selve typen, den har vi snart i alle verdenshjørner. I alle politiske avskilninger. Og menneskene leiter etter den sterke personen, den sterke mann som skal berge dem. Det skal antikrist bli. En som skal tale store ord og få menneskene til å følge seg. Han skal, og jeg tror han skal nettopp ha en kristelig ferniss, det skal han ha. Han kan ikke ta Kristi plass uten å ha et kristelig ferniss. Det skal han ha. Vi venter på han. Og da er det bare én ting som kan berge oss fra å bli ført vill. Det er å holde fast på Guds ord. Og så prøve det som disse personene står for. Ikke på politikkens arena, men på Guds ords arena. Om det er av sannheten. Ja, vi får gi oss der. Det skal bli mørkt, som sagt, veldig mørkt. Men det er ikke slutten. Jesus tok med seg sine disipler opp på et høyt fjell, jeg tror det var på Hermon, for han skulle lide og dø. Hvorfor gjorde han det? Jo, han skulle møte Moses og Elias der. Han skulle møte det gamle testamentets vitner. Hvorfor skulle han det? Jo, for når det skjedde i Jerusalem, så skulle de vite det at dette er ikke en katastrofe.
Men dette er det Gud har sagt skal skje. Dette er Guds råd som går i oppfyllelse. Og sånn vil Jesus også ha oss med seg inn i sitt ord og tale om det som skal skje, for at det, når det skjer, at vi ikke skal tenke at nå er det katastrofe. Nå går det under. Men for at vi ikke skal miste motet og skal vite det, det er sagt på forhånd. Når det smalt nede i Israel 7. oktober i fjor, og jeg ser den voldsomme antisemitismen som vokser til i USA nå, på universitetene blant de unge der, og det er så antisemitisme i hele verden, som bare øker, og frafall, hadde jeg ikke hatt Guds ord, ja, da hadde det ville vært mørkt. Men jeg har gått og ventet på det, hva skal til for at jødene skal tilbake til Israel? Ja, nå ser vi det, hvordan hele verden gjør det for trangt. I USA er det mange jøder som tenker det at vi skal berge oss for å være veldig progressive, veldig venstreorienterte, veldig pro-palestinske. Men så vil vi oppleve det. Det hjelper ikke, for vi er jøder. Og så skal de bli tvunget tilbake. Ikke fordi de ønsker, men fordi det står om både jegere og samlere. Og her er det noen jegere som skal drive dem tilbake til Israel. Guds råd, det skjer foran øynene våre. Og det ser forferdelig mørkt ut fra Eises sett, men det er Guds råd og Guds ord som går i oppfyllelse. Det skal gjøre at vi kan løfte hodet, som Jesus sier, for det er forløsningen vår som stunder til. Ja, himmelske far, takk at du sitter på dommersetet, du sitter på tronen, du har makten, og du fullfører ditt råd. Det ser så skrøpelig ut, dette siloas vann som renner så stille. Slik er ditt råd. Det ser så svagt ut. Men sånn er det at din svakhet, den er sterkere enn menneskene. Det er sterkere enn alt. Lær oss å sette vår lit til det. Også i livets mørkeste stund. Så gjelder der oppe nådens forbund, også på denne måten. Amen.